Vi er Dyrebeskyttelsen i Bergen. Ja, det er en dame som heter Solveig. Hun er mye med i Dyrebeskyttelsen, men litt på utsiden da. Så det er hun som har sendt søknad på vegne av oss da. Hele konseptet er helt vidunderlig, og når du ser nå, stalker er jo så inn i tiden. Så det er jo tid for de nå, kikke inn her. Nei, det var utrolig koselig. Vi har jo gått forbi henne i dag når vi gikk på jobb her og sett inn. Og hun har ikke smakt alle før, så det var... Å sette sammen det som forretten var, det var helt spesielt. Veldig koselig, og vi har satt utrolig pris på å bli nominert til dette, og maten har vært utsøkt.